Hei, og velkommen til første episode av Utpust. Jeg heter Daniel Bayer, og målet med denne podcasten å dele litt av mine interesser. Og på sikt så håper jeg å kunne få noen gjester som kan dele av sin kunnskap. Navnet Utpust spiller på litt forskjellige ting. Det kan bety å dele noe når jeg snakker. Så snakker jeg stort sett på utpust. Der prøvde jeg å snakke på innpust. Men nå snakker jeg på utpust igjen. Å puste ut er også kan være en metafor for å gi slipp. Ikke bare en metafor, men det finnes forskjellige pusteteknikker som baserer seg på utpust, eller på den mekanismen. Det er ikke det jeg skal snakke så mye om i dag, selv om det er relevant for dagens tema. Jeg er ikke noe ekspert på pusteteknikker og yoga og sånne ting, men det er noe jeg veldig interessert i. Så det litt målet med dagens episode. Å snakke om noe som jeg ikke kan så mye om, men som jeg synes kjempespennende. Og forhåpentligvis inspirere til at du som hører på vil lese mer om dette temaet på egen hånd. Så jeg kommer til å dele noen kilder. Noen ressurser som jeg synes forklarer temaet godt, da. Og temaet for dagens episode, det vagusnerven. Så da bør jeg kanskje starte med å si hva vagusnerven er. Vagus kommer fra latin, og det betyr vandrende, slik jeg har forstått det. Så vagusnerven betyr den vandrende nerven. Og det man kan tenke seg at det bakgrunnen for det navnet, er at det en nerve i kroppen vår som vandrer veldig langt. Den er koblet til mange forskjellige prosesser. Og det gjør at den kanskje det jeg tar ut fra det, da, at den koblet til så mange prosesser, er at det mange ting i kroppen vår som henger sammen, selv om vi kanskje ofte ser på det som separate systemer. Så vagusnerven går helt fra hodet vårt. Det en såkalt kranienerve. Og jeg har ikke oversikt over nøyaktig hvor den går, men den går i hvert fall langt ned i magen og er relevant for hjerte, pust og fordøyelse. Hvis du vil høre mer av noen som kan litt mer om det tekniske med vagusnerven, så vil jeg absolutt anbefale en podcast som heter Dharma. Det en norsk podcast med undertitelen Anita og Line samtaler om livet. De har en episode om kranienerver, og de snakker også om litt i hvert fall om at det forskjellige kranienerver. Så vagusnerven bare en av de. Og som sagt så jeg ikke noe ekspert, så det sikkert mange av de andre kranienervene som også veldig interessante. Og som kanskje jeg til og med blander litt med vagusnerven. Så absolutt verdt å lytte til den episoden de har om kranienerver.
Det var alltså Dharma podcast. Ja, så som jag nämnde så är vagusnerven kopplad till olika systemer i kroppen. Så för mig så hjälper det att jag fick veta om vagusnerven. Det hjälper mig lite till att se, eller då skönt jag att okej, det är kanske en sammanhang mellan hållning och fördöjelse. Eller mellan fördöjelse och depression. Dessa fenomen kan förklaras med vagusnerven då. Någon teman som jag är speciellt intresserad i är sövn, nackehälsa eller hållning. Det är väldigt vanligt att ha lite dålig hållning i nacken hvis man sitter och ser på en skärm hela dagen. Fördöjelse och pust. Och siden jag inte är så erfaren med att spela in podcaster ända, så känner jag fortsatt att jag blir lite nervös. Och jag tänker att också det kan ha en tillknytning till vagusnerven då. Att jag blir lite kortpustet. Och det hör sannsynligtvis du som hör på lite på stämmen min också. Och det tror jag har med vagusnerven att göra. Oj, där måste jag rapa lite då. Okej. Så. När det kommer till sövn och pust och nackehållning så är det en YouTube-kanal som jag liker väldigt gott. Och det är en kiropraktor som heter Adam Fields. Han har någon övelser som man kan se på och göra samman med han mens man ser på videon, som går på styrke käven, styrke tungen, och bevege nacken eller styrke riktiga muskler i nacken, som kan tillåta oss att puste bättre och som jag känner har en väldigt god effekt på sömn, hållning. Och det är lite ögonöppnande för mig i vart fall att tungehållning eller tungestyrke kan vara så viktig för pust. Och jag tror att det är något med vagusnerven som är kopplad helt fram till ansiktet. Och det finns andra övelser också relaterat till vagusnerven. Men sån sövnapné, hvis man sliter med det för exempel, så tror jag den videon eller kanalen till Adam Fields, kiropraktorn, kan vara väldigt bra. Men det finns också någon andra övelser som går på ögonen och bruka ögonen och blicket för att roa ned vagusnerven. För vagusnerven, sånt som jag har skönt, är väldigt relevant för det parasympatetiska, det vanskliga ord, nervsystemet, alltså den delen av nervsystemet som får oss till att vila, slappa av, fördöja mat, vara i ro. Så det finns någon övelser som utnyttjar det att vagusnerven är kopplad till blicket, som till att genom den övelsen så kan man roa ner nervsystemet då. Och det kan vara nyttigt för exempel hvis man är stressad eller inte klarar att falla till ro för man ska sova. Där är det en YouTube-kanal
av en som heter Suki Baxter, Whole Body Revolution. Og den øvelsen, jeg kan bare forklare den fort, som hun forklarer i en av videoene sine, er at man ligger på gulvet med armene bak nakken, bak hodet, og så skal man holde blikket mot den ene siden. Da kan man for eksempel se på den ene albuen sin, da. Og så skal man holde blikket der en god stund, cirka 30 sekunder kanskje, eller til man kjenner en reaksjon fra nervesystemet. Og det vil jeg anbefale alle å prøve. Det føles ganske spesielt. Og så husker jeg at da jeg så den videoen, så bet jeg meg merke i en av kommentarene under videoen. For den sammenlignet det her med å ligge på ryggen en sommerdag og se på skyene som flyter forbi. Og det er jo noe som de aller fleste assosierer med avslapning og ro. Og at det er et samsvar der mellom, eller en så konkret fysisk sammenheng mellom den aktiviteten å ligge på ryggen og se opp på himmelen, det synes jeg var veldig vakkert. Så er det en siste ressurs jeg vil dele før jeg begynner å avslutte her. Og det er en YouTube-kanal som heter Caring Medical and Hauser Neck Center. Den går litt mer i detalj på hvordan forskjellige problemer, for eksempel fordøyelsesproblemer eller hjerteproblemer, kan ha sammenheng med med nakkehelse. For det er mange nerver som går gjennom nakken, så hvor kanskje noen nerver kan komme i klem da, hvis man har dårlig nakkeholdning eller dårlig holdning generelt. Og den kanalen forklarer hvordan det kan være en veldig direkte kobling mellom det og forskjellige helseproblemer. For hvis en nerve kommer i klem, blir irritert, så vil det påvirke hele eller alle de andre systemenes evne til å slappe av og gjøre oppgaver som for eksempel å fordøye mat da. Ok, det var det jeg ville dele i dag om vagusnerven. Det er litt forskjellig, og som sagt så er jeg ikke noen ekspert, men jeg håper at jeg kanskje kan ha bidratt til at dere får lyst til å lære mer om vagusnerven. Og gjennom disse eksemplene at man kan se nytten av det, eller se sammenhengen i kroppen, det synes jeg er veldig fascinerende. Ok, takk for at du hørte på. Dette var episode 1. Den første episoden etter piloten av podcasten Utpust. Takk for meg.